Gode høringar, jeg skal takka dykkum fyrir det brottfarna, og ikke at dykkum et herrans sikna nudjar. Vi vevner om at vi tekka dykkum av løttun i kvöld, og heva det hona litt saman med tykkara bestu. Og ikke minst, vi vevner om at 2019 veri minst lika godt som 2018, og ikke bedre. Her vi årsenda i 2018 kunne vi lyta atra året og feknast om nekva framkom. Vegna Sorøyren og Jammerfella vil jeg ikke ødlån er godt nødjar, og takk for det brottverden. Gode kamerater, for okkom var færne året ekkjent en sentralen bådskapet fra samgångene og Janaflørsland. Velkommen heim. 2018 var året her løsriskiftene til dem og mange batna og måneder. Som pensjonister så frøyer det meg at nå samhaldsfast i hakkar nå i januarmåned. Ikke minst gledes og griver at nirja kajøkene som før var dekt, stilt, ikke suttja, nå er nok utkjemme. Og i Estrøhøydene feknas vi selvsagt om at folketallet vekser og gleder oss at det kjøtt vil køyrande mellom havnene og Estrøhøydene. Arbeidet ved Sandtja-tunnelen byrja, og Dalstunnelen nærre i nærklanten. Bostadpakken et størst lopp mot en heimligere og støvut blomande fyrjo. VTSO innskjer ødlån en herrans var sikna nudjar. Jeg må si akkurat som i håpet bare at den samkongen vi tar og kommer og fortsetter. Vekna Norra Javnarfella vil innsjokken ødlån og et gledeligt nytt år. Her vil doa at suttja gledena ut i småa. Her fellesskapen styrker einstaklingen og einstaklingen styrker fellesskapen. Godt 2019.